What the fuck? Nummer fem skal vi ha i bane 0 Hedda, bane 1 Maria, bane 2 Sandra, bane 3 Mira, bane 4 Susanne, bane 5 Vilma, bane 6 Eline, bane 7 Karen, bane 8 Karina, bane 9 Sara. Å, så sent in the line! Og jenta opp mot 15 meter her, som er. Det ser ut som bane 4. Britta har en trolig forspunkt her, men rett og slett hit. Kan bli en større sentral her, men det ser ut som Britta tar den her.